Sånn, torsdag igjen. Litt forsinket I forhold til normal tid. Men veldig spennende ost. Veldig sjelden ost. Ost jeg allerede hadde trodd jeg skulle få smake, som ikke jeg hadde noe kjennskap til. Hva vil det si? Hva betyr det? Altså ost av Yak-melk fra Himalaya, fra Nepal, fra Langtangdalen, som da ligger ja, noe sånn 3500 meter over havet. Ja, det synes jeg var litt spennende. Den kom min vei, sånn ser den ut. Akkurat cirka så gul er den. Ja, jeg har prøvd meg litt på lyssettinga liksom for at den ikke skulle bli for gul og ikke for bleik, men jeg tror jeg har truffet rimelig bra. Så spennende. Som dere ser så det jo en hard ost, altså sånn grana-type. Og da vi på parmigiano-reggiano, grana-padano, sprints, spesielt de tre. Sistnemte sveitsisk, og kanskje helst den. Så dere ser jo det at han tørr, veldig hard, vasket skorpe, altså, ja, hva heter det da på fransk? Nå står det liksom litt stille for meg, men det spiller ikke noen rolle. Der de på en måte vasker, så skraper de av litt sånn faststoff, og så bruker de det til å skrubbe skorpa igjen, da blir den veldig, veldig hard. Og det sånn den er. Så det skal jo bli spennende å se om vi greier å få knekt av noen stykker her. Men litt sånn, den kom jo fra Nepal, og liksom bare sånn for å gi dere et perspektiv på det. Skal vi se om vi fikk fram et kart her. Det gjorde vi. Altså, Langtangdalen, den hvis dere følger pila her, går her. Det liksom sånn her. Her nede ligger Langtang nasjonalpark. Og landsbyen da, med ikke så himla mange innbyggere, ligger cirka her, og der ligger også ysteriet. Som dere ser, så ligger Kathmandu der nede, og Mount Everest ligger her. Så da har dere på en måte litt sånn perspektiv på hvor vi er i verden. Det kan jo være greit å ha det også. Så hvordan kom denne osten min vei da? Jo, min kone har en god venninne. Vi har en god venninne som har noen venner som bor I Nepal. Og de hadde da tatt med seg den hjem igjen. Osten altså, og, som jeg gav til henne. Og da synes hun at tross alt her I huset er av ostepeller. Så da måtte den få lov til å komme innom her. Før den da på et eller annet tidspunkt fortsetter til Porsgrunn, hvor det endelig målet er. Så vi skal bare smake den, og så skal vi la den rettmessige eier på resten, men det jo fryktelig morsomt da. Og så vet jeg ikke så veldig mye om osten, må jeg innrømme. Det vanskelig å finne noen sånne fakta, men ha litt historie, og ost I Nepal har det jo, men ikke den type som den her, kanskje litt mer sånn europeisk i form av framtoninga. De har noe som heter churpi, også med all mulig forbehold om uttalen, som kan være helt hinsides, som også blir laget av jakkmelk. Den kommer I to varianter, en som på en måte fersk og myk, og så en som veldig hard, nesten sånn droppshard, som må smeltes du, altså I munnen da, over lang tid. Det jo samme utgangspunkt, det bare at den som har da, den blir presset og presset og presset,
og forma, og så heng til tørk over varme, slik at den blir fryktelig hard. Og nesten utyggelig, så den må på en måte, du må suge på bitene for at du skal få noe smak av det, og hvordan det smaker, det vet ikke jeg. Og så skriver jo historien fra den osten her, så er det tilbake til 1952, og da var det en del sveitsere som kom til denne lille byen her, og til denne dalen, og til denne byen, fordi at de hadde lyst til å lage ost i Nepal. Og da var det spesielt en som heter Schultes, og så var det vel en kar til som ikke helt husker navnet på, skal se om jeg finner det. Ja, ikke så fryktelig viktig, for det var han Schultes som var den viktigste, og det de da, det her var tilbake i 1952, og de ville da lære folk fra Nepal å lage ost, og da gjorde de jo det på den sveitsiske måten. Det er derfor jeg da sa innledningsvis at det kan hende at denne osten da er mer sprints enn akkurat de to italienske granaostene, fordi at de var sveitsere, og sprints har jo en lang historie i Schweiz. Og det sveitserne hevder jo at det er opprinnelsen til både Grana Padano og i alle fall Parmigiano Reggiano. Så lagde de jo det her da, og det har de gjort, og det har jo tatt litt tid, og de har måttet jobbe med lokale bønder for å få levere melk. Det var jo liksom litt ukjent at det kom europæere dit, de så rar ut, og liksom sånn, og ikke var de kanskje til å stole på. Så det har vært litt sånn krongelig opp gjennom tida, og så har de på en måte fått det på plass, og det fungerte bra. Det er jo ikke noe stort ysteri, de ysta 14 tonn i året med ost i dag, og 2 tonn smør som de bruker da til nepalsk te, altså det skal være smør i teen. Men det var mindre tidligere, naturlig nok. Og så har jo det her utviklet seg litt da til 2015, da kom det jo et vanvittig jordskjelv og jordras da, utløste vel det, akkurat i denne byen, begravde masse hus, begravde ysteriet, mange folk omkom, blant annet både mor og faren til hun som driver ysteri i dag. De mistet, jeg lurer på om det gikk med 400 jakkkyr, mange gjetere mistet livet. Så det var en ganske stor katastrofe i 2015. Og så har jo på en måte samfunnet generelt trådt til, verdenssamfunnet, Schweiz, spesielt i forhold til akkurat denne byen og dette ysteriet. Og da har de altså bygd opp igjen, de har bevilget penger til bøndene for at de som var igjen da, for at de skal få kjøpe inn ny buskap. Og så har de greit å utvikle det da, så har de fått et nytt ysteri i landsbyen Langtangra. Så sånn sett er det jo rimelig velstand akkurat nå, i den grad vi kan snakke om det. De har fått forhandlet med myndighetene slik at bøndene får allerede pris for melka si, og med forbehold om at det er rett valuta og ikke noe annet. At i en artikkel jeg fant snakket de om rupi, og at det er Nepal i rupi, så får de altså da rundt 8 kroner liten på melka, og det er ganske mye der, mer enn vi får i Norge, men så melker ikke jakkua spesielt mye heller. Sånn er det. Men så det er på en måte situasjonen. Kanskje vi skal ta og smake osten, liksom sånn, det er jo litt spennende. Det her er jo typisk sånn sånn parmesanbruk, vil jeg tro. Skal vi se da, om denne pecorino-kniven, den funker fint, du.
Fin. Hvis du trenger en der skal den. Ja, hvis du trenger en slik, så har jeg det. Liksom litt fokusproblem her. Veldig bra. Vi kan gjøre sånn. Sånn! Da har vi både ost og meg. Så litt sånn, den er nok, altså jakkmelka, i den grad jeg vet nok om jakkmelk, er nok rikere, og den er feitere. Nå så jeg en liten video fra ysteriet, det er et veldig enkelt ysteri, la det være sagt, selv om det er ganske nytt og bygd opp igjen. De har en separator så der, og ser de da sier at de lager også smør, så har de nå separert melka. Og en del av den skummemelka går nok inn i osten, for den framstår som ganske mager. Så, men har allerede. Den er krydra, altså spicy. Ikke nødvendigvis pepper sånn som sådan, men altså spicy. Har vi sødme bak i det. Saltet er ikke sånn umiddelbart påtrengende, men det kommer litt etter hvert. Og så diskuterte vi litt på kjøkkenet her tidligere i dag, liksom sånn, og salami er en fin beskrivelse på en slags smak. Og det er umami, det er da, for det litt sånn rikere enn salt. Nå. Den første biten jeg tok, den sleit jeg litt med. Nå har jeg spist noen biter av den, og den kom seg veldig. Nå synes jeg den er ganske veldig god, faktisk. Litt annerledes, veldig fast. Typisk raskost, altså det er ikke noe ost du sitter og mauler sånn som jeg gjør, men bruk den over pasta. Altså, du må jo, vil jeg tro, til Kathmandu i alle fall, for å få tak i. Så, det er jo for entusiasten det her da. Ja, de har mye på lager, for nå er det jo på grunn av covid, så får ikke de så, for det er ikke noe som kommer dit, som veldig mye av salget går jo til de som turister kommer og vandrer på vei, og slik sett er han nok veldig næringsrik og fin å ha med seg på tur. Det samme som Osten Caerphilly fra Wales, som gruvearbeiderne tog med seg ned i gruvene. Det var hendig, det var kompakt mat, og det var næringsrik. Det var salt, og det var protein, og det var fett, det var det de trengte. Så de selger veldig mye ost til turister som er på vandring i fjellet, ikke nødvendigvis skal på Mount Everest, men de er vel ikke der, men som vandrer rundt i fjellet der. Og det har jo stoppet opp nå da, så de har mye ost på lager for å si det sånn, dessverre, men det går seg vel til etter hvert. Men du vil få den i Kathmandu da, hvis du, og du må nok som sagt dit da for å få tak i. Så, veldig spennende, overraskende god, altså det er jo litt sånn håpløst å si, for jeg vet jo ikke helt hvordan det skulle smake det her, så det er jo sant, men synes jeg i alle fall da, etter at jeg var ferdig med den første smaken, ikke helt visste hva det smakte, så er den veldig fin, men veldig tørr, ekstremt tørr, så det, sånn er det, men fin, har også sødme når du liksom sånn, får kommet litt inn på den nå, men denne her salamin, altså, da er ikke det sånn norsk salami du får i påleggsdisken, du må på en måte til italiensk salami, altså den litt sånn, mer innstendige smaken da, som du får
där på en törka salami. Så Sandra, väldigt morsomt och har fått smaken i nosen och ja, är du på ditt trakte så må du handla med lite så liksom som Sandra. Så tack för idag. Nästa torsdag då tänker jag att det ska smaka på Conti, 40 månaders Conti. För att se hur det är och med då sammanlignat med en annan det vet jag helt eller om det blir bara den. Det kan hända att jag tar med mig en annan där för att ha en referens. Så men det är om en vecka. Så till det. Tack för idag.